Bare en halvtimes kjøretur fra Lillehammer så ligger Skeikampen. Det er Nordens høyest beliggende golfbane. Her kan du boltre deg helt opp til 850 meter over havet. Det er mange morsomme, mange utfordrende hull. Det begynner riktignok litt mykt med par tre på de to første hullene, slik at man føler i hvert fall gjerne at man får en god start før alvoret begynner. For det kommer, det er ikke mindre enn fire par femhull på de første ni hullene, og det gir selvfølgelig enkelte utfordringer for spillerne. Men det er selvfølgelig rammen og naturen som er det man setter mest pris på når man spiller golf på Skeikampen. Det er noe helt annet enn de tradisjonelle golfbanene vi vanligvis spiller på. Og som vi ser, det er en god del vann i spill, og det er jo en utfordring for unge og gamle, gode og dårlige golfspillere. Det femte hullet er det vanskeligste hullet på banen. Det er ganske kraftig dogleg venstre, og også det er altså da et par femhull. Signaturhullet på Skeikampen, det er imidlertid det sjette hullet. Her ser vi fjellet Ruve i bakgrunnen. Her kan man ta ekspressheisen opp, den tar 4 minutter. Den kan man ta både om sommeren hvis man vil gå på tur eller kjøre sykkel. Og om vinteren så tar det også 4 minutter å komme opp i veldig, veldig flott terreng. Men vi må selvfølgelig nevne grinen på det sjette hullet. Onde tunger vil ha det til at droppesonen ved denne grinen beliggende ute i vannet er det mest populære stedet av alle på Skeikampen. En annen positiv sak som må nevnes er muligheten for å drive grinen på enkelte par firehull. Det føles jo litt macho når man klarer det, og det er noe som mange golfspillere syns er morsomt å prøve seg på. Når vi etter hvert går over til back nine, så skal vi også få se at det er en viss endring fra disse bildene vi ser her oppe på høyfjellet. De første ni hullene går jo i nærmest terreng som er fritt for i alle fall mye skog, mens når vi da kommer på det tiende, så ser vi at da er grantrærne på plass. Det var jo opprinnelig her banen lå i sin tid, da det altså handlet om bare ni hull. I det hele tatt er jo Skeikampen en helårsdestinasjon, og det skal jo nevnes at vi har landslag som trener her oppe. Friskilandslaget for eksempel har vært her gjennom flere sesonger, for de liker terrenget som Skeikampen kan by på. Det 13. hullet har låven som karakteristisk kjennetegn. Og så kommer det da et nytt par trehull på det 14. hullet. Jeg var jo også innom dette med langrenn, og det unike med Skeikampen-terrenget er jo at du både kan gå på høyfjellet, og du kan søke ned i skogen for å gå mer i ly av vinden. Og det er jo mange som mener at Skeikampen er Norges beste langrennsdestinasjon. 16. hullet. Her ligger Vikingland rett i bakgrunnen. Og så kommer man da til to par trehull på slutten, her på det 17. og det 18. er også et par trehull. Nybegynnere har gode muligheter for å ta kurs på Skeikampen, så det er bare å sjekke ut hvilke muligheter som finnes. For ikke å snakke om Thon Hotell Skeikampen, som har gode priser både på overnatting, frokost, middag og greenfee. Alt i én og samme pakke. Så ta turen, sjekk ut forholdene. Velkommen til Skeikampen.